Og Christian, han er veldig bra å jobbe med, for han er ryddig, men han er veldig bra kaptein på skuta, hvis det makes no sense. Han kan være snar og plutselig skifte retning, at man holder på med noe en vei, og så plutselig så er det noe helt annet. Og det er veldig befriende, og ikke minst artig å jobbe på en sånn måte. Jeg synes at det har vært skikkelig fint å jobbe med Christian som regissør, og den teksten som han har laget, til flott takk skal du ha, hele manuset er veldig fint. Det er åpenheten, fortroligheten mellom regissør og skuespiller. Det er der det ligger.